navnene på sine fortellinger. Det er veldig kjekt og litt sykt da, at så utrolig mange er interessert i Bergens skyggesider. Auditorium er litt stappfullt av folk som ikke kom inn. Som dere vet, så det jo om henrettelser i dag. Neste del av serien 17. februar. Da skal Erling Sandbo snakke om spøkelseshistorier. Før det 27. april skal professor Frode Ulvlund snakke om straff og disiplinering og tortur av fattige i Bergen. Det en real trivselsserie. Litt utgangspunkt i den serien her var at vi har hatt etnolog Christopher Harris på besøk i forrige semester. Og da var det så utrolig mange som nå også ikke kom inn. Og da var det folk var veldig ivrige på å komme inn, så da liksom prøvde biblioteksjefen å roe det ned. Men ja, men han kommer tilbake uten at vi egentlig hadde noe avtale om det. Men folk var veldig misfornøyde ved ikke å komme inn. Og når så mange er interessert i disse skyggesidene, så tenkte vi heller lage en hel serie som hadde kan mette massene. Så da vil jeg egentlig bare gi ordet til bibliotekets rockestjerne, nummer én. Takk. Vi får se om det går bra med lyden her, men det er veldig, veldig kjekt at såpass mange folk kommer på biblioteket. Vi må støtte opp under bibliotekene, enten det UB eller det Bergens offentlig. Som folk hører, jeg britisk, født og vokst opp i Nord-England, men kom til Bergen som student. Så jeg snakker, jeg snakker sånn Statfjord-dialekt mellom Storbritannia og Norge. Litt nervøs for dette her, fordi jeg er etnolog og har interessert meg i de folkelige aspekter med disse offentlige henrettelser mer enn de historiske aspekter, men vi skal se hvordan det går. Jeg har ikke et manus på 90 sider her, men ganske langt manus som jeg skal bruke. Og i år er det 140 år siden den siste, eller de tre siste offentlige henrettelser i Norge, 1876. Det vil si at det er henrettelser som blir holdt foran et stort publikum utendørs. Og jeg har skrevet om den siste, vi skal komme tilbake til slutt når vi ferdig. De som ikke har svimt av, eller av lite luft eller kvalme. Vi skal ha litt litteratur til slutt, og da skal jeg vise til, hvis dere googler mitt navn, eller Harris og Wallin, da får dere opp i alle fall den ene artikkel, den lengste artikkel om den siste henrettelsen, den ligger ut på nettet. Den skrev jeg i 2001 allerede. Men jeg skal bruke litt tid i dag på de to første henrettelser på 1700-tallet, for de snakket ikke om sist. Og det første er, tror jeg, veldig lite kjent. Jeg ser rundt hvem som er her. Det kan hende at noen nede i auditorium kjenner til den første. Men jeg tror for de fleste folk vil det være helt ukjent. Og den litteraturen som ble skrevet om henrettelse, som vi skal snakke om til slutt, som biblioteken har stilt ut, det er før den første boken kom ut, så han har ikke tatt dette med. Så det er, tror jeg, vil være ukjent for de aller fleste. Jeg vet ikke om dere så, en del folk så kanskje i juletiden, denne program på fjernsyn om basert på Per Olaf Enquists bok Livlekkerens besøk om Struensee, om kong Kristian den 7. og hans livleger og politiker Struensee, som fikk barn med dronning. Og det viste, basert på Enquists bok, viste de et dokumentarprogram eller en film om det på fjernsynet. Og det viste blant annet henrettelsen hans i 1772, 28. april 1772. Men scenene fra selve henrettelsen var såpass grotesk at de tørte ikke vise det. De viste en veldig forkortet versjon av henrettelse. Men på dette samtidig stikk som vi ser her, ser vi at kroppene til Struensee og greve Brandt ble delt opp og satt på stolpe etter de var blitt henrettet.
Og vi ser her både hender og hoder og kroppen på stolper i 1772. Vi skal komme tilbake til det og se at akkurat det samme skjedde i Bergen. Men jeg begynner med de to. Det er klart at bildmaterialet er så som så fra henrettelsesstedet, så vi bruker litt som det litt forskjellig bildestoff. Men vi begynner i 1750. Da var det to henrettelser i Bergen. Den ene, Østen Olsen, henrettet 16. januar 1750 for incest, som hadde dødsdom. Ingen kilde så langt er funnet. Jeg går ut ifra at det kan være en del høyesterettsarkiv i Riksarkivet. En del kanskje i København, men vi har ikke funnet noen lokale kilde enda. Jeg skal komme litt tilbake til hans siden. Men vi begynner med Johannes Olsen Ulven, eller Ulvund. Henrettet 29. i mai 1750. Begge disse to var henrettet på Sydneshaugen. Jeg skal ikke gå i detaljer i alt som de hadde gjort galt, men litt bakgrunn må vi ha til selve henrettelsesgangen. Og Johannes Olsen og konen Torbjørg, de var innflyttet til Ulven i Mørkedalen i Voss 1740. De hadde to barn som levde, og Torbjørg var gravid med det neste barnet. Det sies at det var innflyttingsfest. Det var veldig mye alkohol. Johannes ble kranglet med både konen og svigermor. Og den fikk et utfall som var ganske klassisk. Men vi må bare si at dette er en typisk tilfelle av fylle har skylde. Og Johannes stakk begge med kniv. Mor var ikke dødelig skadet, og konen var heller ikke dødelig skadet, men de ble skadet, og Johannes måtte rømme. Og han rømte til fjells. Og det sies at han levde fredløs en stund. Konen, hun kom seg, og hun dro til stølen om sommeren med dyrene. Og Johannes oppsøkte hun på stølen for å be om unnskyldning og for å spørre om hun ville ta han tilbake. Hun ville ikke det, hun nektet det, og det ble et nytt basketak, og da stakk han igjen konen, den gravide konen, med et kniv. Og hun døde. Hun døde dagen etterpå, 6. juli 1749. Det kom flere andre budeier til stede og så hva som hadde skjedd, og han ble satt i arresten på Voss, men klarte å rømme fra arresten på Voss. Men han ble tatt igjen. Han sa selv at han var på vei til å overgi seg ned i Voss, men folk trodde ikke på det. Myndighetene trodde i alle fall ikke på det. Og Johannes ble dømt til døden på lokaltinget på Voss, og dommen var ganske kraftig. Jeg hadde litt lyst til å lese det. Ti kjendes for rett at Johannes Olsen Ulven for disse av han begangne misgjerninger og på hans fruktsommelige ekte hustro over det grove mod bør ifølge forordningen av 7. februar inneværende år av skapretteren knibes med glødende tenger først utenfor huset hvor mordet er begått, siden tre ganger mellom gjerningsstedet og rettestedet, og aller sist på rettestedet. Dernest Johannes Olsen Ulvens høyre hånd bør det levende avhugges med en øks, og siden hovedet til like med hånden festes på en stager ovenfor legemer, og skal Johannes med blottet hoved, strikker om hals og sammenbundne hendene på nattmannens sluffe, føres fra fengselet til rette stedet. Og Johannes blir dømt til døden fordi drapet på både hans konen og deres ufødte barn var sett på som en grov mord. Det var det nok. Loven fra Kristian den 5. lovbok var ganske klar. 1688 og en forordning som kom 1697, en befaling, jeg vil si, at skapretteren skulle utføre ekstra tortur og pinsler. Det var ikke nok at han skulle halshugges, men han skulle tortures på vei til rette stedet. Og det var disse knipingen med glødende knipetenger som vi hørte om. Nå i 1749, noen måneder etter drapet, var det utstilt. Ok. Den andre, ja. Beklager, de som sitter nede, de hører ikke, så vi må bare se om. Og det er den. Til en innstilling. Jeg føler at jeg har kommet.
tiden sin. Kan folk, ja, nå kan folk høre meg. Spørs om de kan høre meg nede. Ja. Nå er lyden vekk. Det er verre som å være på Haukeland, dette her. Jeg føler meg koblet opp til utstyr for å få meg til liv igjen. Nå er lyden kanskje... Kan folk høre meg? Ok, jeg, hvis ikke det går så bra, da kan jeg i hvert fall snakke høyt. Men i alle fall, en ny forordning sa at det var ikke nok med knipingen med glødende tenger, men moderens hode skulle være uten hodeplagg. Han skulle også bekles med forskjellige ting. Han skulle ha reip rundt halsen, og han skulle da dras til rette stedet på nattmanns sleder, som var brukt til å slepe vekk natt, latrinavfall, døde dyr og alt som ellers ble forbundet med nattmann. Det var en veldig sånn handling som var ansett for å være ganske, ganske ille. Men skulle ikke alt dette skje på Voss, der mordet hadde skjedd? Dødsdommene, de måtte opp i flere retter før dommen kunne fullføres. De måtte først opp i lagmannsretten, og deretter i høyesteretten. Når det hadde vært ferdig behandlet i høyesteretten, skulle saken til kongen få den endelige underskrift på dommen, og forbryteren var tross alt kongens, han hadde brøt seg mot kongens lov, og kongen var Guds representant på jord, og det var et veldig stort apparat som ble satt i gang for å få, etter det var, dette kunne fullføres. Johannes Ulven, han hadde rømt minst en gang fra arresten på Voss, og det hadde vært tidkrevende og kostbare å få han tilbake. Myndighetene da tok ingen sjanse den gang, og han ble sendt ned til Bergen, og han ble satt inn i arrest i Bergen mens lagtinget her i byen behandlet saken. Han også, det er ikke unaturlig egentlig, for han hadde en forsvarer som skulle snakke med han, så det er ikke unaturlig at han ble sendt ned fra Voss til Bergen. Så av og til ble de dødsdømte, de ble sendt tilbake til hjemstedet etter den endelige dommen, slik at folk der hvor drapet hadde skjedd, kunne se at den dømte ble henrettet til skrekkadvarsel for lokalbefolkningen. Men det hender at folk som på grunn av økonomi og andre grunner, i dette tilfellet hadde han klart å rømme flere ganger, så de måtte bare beholde han i Bergen, så han ble beholdt i Bergen. Lagtinget i Bergen behandlet saken allerede i august 1749, men på grunn av rømningen og muligens saksmengden falt ikke dommen før 13. januar 1750. Saken ble sendt til Høyesterett i København, og de opprettholdt dommen. Kongen fikk det undertegnet, og dødsdommen kom tilbake til Bergen med beskjed om at eksekusjonsforberedelse kunne settes i gang her i byen. Vi vet ikke helt hvor mange måneder Johannes satt fengslet i Bergen. Det var minst 8 måneder, men vi vet hvor han satt. Og han satt under det gamle rådhuset i de cellene som er i underetasjen i det gamle rådhuset. Jeg går ut ifra at en god del av dere har vært kanskje på omvisning der og sett disse cellene i den som er egentlig første etasjen når du kommer inn i rådhuset. Merkelig nok må det sies at han Østen Olsen satt i nabocellen samtidig, så det var nesten en liten som death row under bystyresalen i gamle rådhuset i 1750. Cellene i dag har fått LED-lys og flott gulv og til og med litt vinduer, så de ser helt annerledes i dag ut enn de gjorde i 1750. Forholdene var svært dårlige i 1750, og byfogd Albert Christian Dass skrev til stiftamtmannen i 1750 om forholdene her i arresten under det gamle rådhuset. Vi kan ikke lese alt opp, men jeg har lyst til å si litt om
hva han sa om cellene her og dåreskissene der de sinnslydene også ble festet og låst inn i den etasjen. Og byfogden skrev, i alle disse mange huller og ganger er dog ei et sted hvor arrestforvaren kan bo. Men når han går derifra må enhver lukkes i sitt hull. Ja, om de er famøse delikventer, de må også enda belegges med jern og bolte. I den tilstand må de arme mennesker sitte dag og natt, et halvt år, et halvannet år, ja, to år, alt liksom saken appelleres for retter an, og i et hull innelukket i stanker og mørke, i kvalmer, uten lys, uten varmer, uten vedekvegelse, det vil si søvn eller forfriskelse, eller noe som kunne lette litt, hvilken ofte er tungere enn straffen selv, da de dog sitter i forvaring. Dette har forårsaget et gemenligt hvert år, en, to, ja flere akkrupert under arrestene. Så det var ganske ille forhold, men arrestislokalen ble pusset opp og endret litt i 1755-56. Men vi kan tenke oss den overgangen fra stølene og fjellene i Mørkedalen opp i, på Voss, ned til disse hulene under gamle rådhuset. Det var litt av en overgang for Johannes Ulven. Rettestedet var avgjort, det var avtalt at dette skulle være Sydneshaugen. Han skulle henrettes på Sydneshaugen. Det skal vi komme tilbake til. Men vi må ikke tro at han ble ført ut av cellene her i det gamle rådhuset og rett opp på Sydneshaugen og ble halshugget i en fat. Det var en hel ritual som måtte følges. Jeg skal bare ta opp skaprettetaksten fra 1680-årene, slik at dere kan se litt på det mens vi snakker. Dette her var gjeldende også i skapretteren fikk forskjellige belønninger alt ettersom hva han utførte av tortur og ting. Men i hele 1750 forberedte myndighetene henrettelsen av Johannes Olsen. Det viser seg at veldig mye måtte avtales, og denne ritualen var ganske omfattende. Nå er det flere syn på disse offentlige henrettelser, og det er forskjellige ting som egentlig kan vektlegges. Jeg kan ta neste delen, hvis ikke sikkert dere leser så fort, men den er den siste delen. Eller det er et utdrag av skaprettetaksten. Her ser vi dette med knipingen med glødende tenger. Den franske filosofen Foucault mener at en offentlig henrettelse har en juridisk-politisk funksjon. Den skal vise til alle at kongen, herskerens makt, er blitt gjenopprettet. Den dømte har tross alt brutt kongens lov. Og det var viktig for folk å se at den kriminelle fikk sin straff, og balansen, som var alt for kom til ubalanse, at balansen ble gjenopprettet. Foucault mener at dette har ingenting med rettferdighet å gjøre, men det viser en styrkning av makten, av kongemakten og statsmakten. Og vi må huske at her i Norge, som i flere andre land på 1700-tallet, var det ikke rettsmøter som var åpne, det var veldig lite som var skrevet i avisene, og det var ikke for selve henrettelsen at den dømte ble synlig for folk. De var klar over det, at noen skulle henrettes, men det var ikke før de så han at det ble oppdaget, det skikkelig gikk opp for dem at nå skulle være en henrettelse. Men som oftest var det andre ting som spilte inn. Henrettelsen hadde et veldig sterkt religiøs innslag, og var på mange måter et religiøst rituale, like mye som et politisk rituale. I de fleste land var kongen Guds representant på jorden, slik at religion og kongemakten var veldig sammenvevet. Sosiologen Max Weber, han understreker rollen som religion spilte i slik offentlig henrettelse. Prestene hadde en sentral rolle, som vi skal se, og det var viktig at den dødsdømte angret og fikk tilgivelse for det han hadde gjort, eller hun hadde gjort. Og folk måtte høre dette her. Folk måtte høre at han fikk tilgivelse, og folk måtte høre at han ble tilgitt, at han angret og ble tilgitt. Jeg har lyst til å bare lese, jeg vet at biblioteket har stilt ut en bok som jeg skal snakke om litt til slutt,
en dansk bok om dødsstraffens kulturhistorie av Inger Floto. Og hun, bare en liten paragraf som hun skriver. Hun skriver, hun skal si det mye bedre enn det jeg kan skrive. Det religiøse er altså kjernen i henrettelsesritualet i alle dets varianter. Forvisningen om sjelens frelse og det evige liv, også for en angrende synder, gjør det mulig for staten å legitimere og for folket å akseptere dødsstraffen. Samtidig letter anger, tilgivelse og frelsesforvisning den dømtes siste svære stunder. Gjennom utøvelse av ritualet fralegger samtlige aktører seg ansvaret og overgiver det til Gud. Uten den religiøse overbygning blir vi en henrettelse ikke til skjelne fra et profant mord. Så dette her når han ble halshugget, dette var ikke mord. Dette var en et religiøs og politisk rituale. Mot slutten av 17. av april 1750 skulle Johannes forberedes til for døden. Kongens bekreftelser av dødsdommen var sendt til stiftamtmannen, og biskopen skrev, fikk beskjed at han måtte skrive til alle prester i byen og be om at presteskapet måtte møte opp i fengselet og forberede han for døden. Fangene skulle undervises i det hellige skriftet, slik at han kunne angre og bli tilgitt. Biskopen, så vidt jeg kan se fra kildene, og jeg sjekket senest forrige uken på arkivet, oppnemte ingen helt spesiell person. Dette her er en periode før stillingen som fengselspresten ble opprettet i 1840. Egentlig var det presten på Voss som skulle forberede Johannes til før henrettelsen, og biskopen helt tydelig likte ikke at han skulle bruke penger, eller at presten i Bergen skulle bruke tid på dette her. Det går tydelig fram. Men likevel ba han at alle prestene i alle kirker skulle be for den dødsdømte fram til henrettelse. Og det var nok så vanlig at to prester tok seg av undervisningen. Vi vet ingenting om hvem dette var foreløpig. Byfogden hadde ansvar for arrestlokalene, og han ble bedt av stiftamtmannen å sørge for at prestene kunne snakke til ulven i enerom, noe som ikke var helt enkelt i disse overfylte lokale i det gamle rådhuset. Og disse samtalene med presten før henrettelsen er en svært viktig del av henrettelsesritualet, og vi kjenner det godt fra henrettelser i USA i dag og slike ting, at presten er alltid til stede. Vi hørte at forholdene i cellene var svært dårlige, stanken var nesten ikke til å holde ut med, og det var veldig vanskelig for prestene og embetsmenn til å gå inn i disse arrestlokalene under rådhuset. Det er ikke funnet kilder foreløpig som forteller hva som skjedde under det gamle rådhuset, men en annen svært viktig embetsmann i byen, politimesteren, han også skulle sørge for vakthold ved rådhuset, slik at prestene kunne komme og gå uforhindret. Vi vet ikke hvorfor egentlig politimesteren ble oppfordret til dette. Kanskje det hadde vært problemer tidligere. Kanskje hadde vært pøbelen som vi hører om siden møtt opp og skulle forstyrre dette her. Jeg tror at myndighetene ventet bråk. Enten før henrettelsen eller på selve henrettelsestedet. Og bråk ble det. Under forrige henrettelse på Sydneshaugen, 5 måneder tidligere, hadde det vært bråk med veskefotter, og vi skal komme tilbake til den pøbelen som trengte seg inn på selve henrettelsesritualet. En som er ute og spy allerede. Jeg tror ikke det ble mye verre dette, stakkes, men det var ikke meningen. Litt sånn fleipet her, men jeg kommer til å snakke, jeg ser at jeg har veldig mye stoff her, men jeg skal prøve å være litt sånn kjapp. Det som er veldig oppsiktsvekkende med den første henrettelsen her, at politimesteren ble bedt om å sørge for at det var 200 bevepnede menn skulle stille opp på selve rettestedet på Sydneshaugen. Og de var delvis folk fra borgvepningen, og en del av de skulle også stå vakt utenfor det gamle rådhuset en hel måned før henrettelse. Lederen for vaktmannskapet likte dette svært dårlig, for det var veldig kostbar. Men omkostningen for dette her, og det er noen som går i kildene fra Voss, muligens en del regnskapsmateriale kan
finnes i forbindelse med Voss, fordi Voss måtte betale for dette. Bergen skulle ikke betale for en vossings henrettelse i byen. Altså. Det må være målt på byens utgifter. Men vi har hørt at Johannes Ulsen skulle tortureres på vei til henrettelsestedet. Han skulle knipes 5 ganger med glødende knipetange av skapretteren. Jeg kan ta et kart som viser et kart, et nesten samtidig kart, skrevet av, laget på oppfordring av Struensee, forresten. Og vi ser, nå er det veldig vanskelig for meg å se herifra, men vi ser, her er vel rådhuset, ikke? Så vidt jeg kan se. Og dette her er ned til, her har vi i alle fall engen. Vi skal komme tilbake til rette sted her oppe på Synshavn. Dette er Lillungåsvann. Så her har vi veien ned til Møhlenpris. Så dette er Sydneshaugen og Dragefjellet her oppe. Så han skulle knipes på vei. Fangen var tydeligvis blitt forberedt henrettelsesdag 29. mai 1750, og det står at han var blitt forberedt til døden av prestene. Men hvordan du skal forberede en mann til å bli torturert og maltraktert før din halshugging, vet ikke jeg, men han blir i hvert fall blitt forberedt. Og torturen med glødende tanger 5 ganger må ha vært helt horribel. Og skapretteren var en meget erfaren mann, Johannes Henrich Helmsleger. Han hadde vært skapretter i Bergen siden 1721. Han var assistent til den forrige skapretter, August Høcke. Jeg skal ikke snakke mer om disse skapretterslektene. Det er tysk etter det slekt med lang erfaring og veldig, veldig flink med faget sitt. Men de var også nattmenn og gjorde en del andre ting. Og at de var veldig flinke med faget sitt, og Helmsleger i tillegg til mange andre skaprettere, han var kirurg. Så han kunne utføre operasjoner og visste en god del om kroppen. Og det var en stor fordel for den dødsdømte i mange tilfeller. Hele byen visste at Johannes Ulven skulle henrettes på rette stedet på Synneshaugen om morgenen. Det var blitt kjent at han skulle knipes med glødende tenger på vei opp dit. Og faktisk nylig, senest forrige uken, fant de kilder som forteller hvordan dette foregikk. I mitt stille sinn trodde jeg at han ble ført ut av rådhuset, nærmest opp Kristis gate, som ikke eksisterte den gang, rett opp til Synneshaugen, ble halshugget og slik ferdig med det. Men det var ikke slik det foregikk. Først ble han ført utenfor rådhuset, der skapretteren sto, sleden vår der, og hans skapretteren sto der med de første glødende knipetenger, omtrent der bystyret sette opp det juletreet hvert år. Der ble han torturert for første gang. Og deretter ble han slept nedover fra rådhuset ned Vågsalmenningen til omtrent der Holberg-statuen stod. Han var ikke alene, det var ikke bare skapretteren og den dødsdømte. Det var en hel prosesjon av embetsmenn i full uniform og drakte. Dette er noe som ofte de utenlandske kilder kalles for dødsprosesjon eller dødsparaden. Det var mange folk som skulle følge med i denne henrettelsesprosesjonen. Det var byfogden, det var pressene, det var futen fra Voss, det var politimesteren i Bergen, byens vaktmester. Branddirektøren ble bedt om å møte opp, brannsjefen ble bedt om å møte opp med brannslanger. Og det var ikke for å, det var fare for disse glødende knipetenger, men det var for å bruke på publikum hvis de ble litt for nærgående. Han likte ikke dette noe særlig, går det tydelig fram. Jeg tror ikke stiftmannen på biskopen, Feginger, de tog ikke de møtte opp. De var ikke til stede. Men etter han ble knepet for andre gang ved Holbergstad, eller ved denne Vågsalmenning, skulle de rette opp derifra til Sydenshaugen? Nei, han ble ført til Torgallmenning, der han ble knepet for tredje gang, eller torturert for tredje gang. Det er ikke noe sånn små kniping dette her i baken. Det er tortur det er snakk om her. Fra Tovemenning ble han ført opp bortover Strandgaten til Smøsalmenning, ble han knepet for fjerde gang. Og deretter fortsatt opptoget til Sydneshaugen, sannsynligvis ikke oppover Sydneskleiven som man skulle tro, men over engen, Vaskerelven og opp til Nygårdsporten, omtrent der katolske kirken er, og der rett opp, da gikk veien rett opp til Sydneshaugen.
Minner dette her om et land? Minner dette her opptog og med tortur og så videre? Det er Jesus på vei til Golgata, for eksempel, kanskje komme i tankene. Og henrettelsesdag var en fredag, lang fredag. Og i Tyskland var det klare henvisninger til paralleller til Jesu lidelsesparader og alt som skjedde i forveien. Den siste måltid vi skal komme tilbake til, det vi kjenner det fra, fra moderne henrettelser i USA, den siste måltiden. Fangen fikk det han ønsket før han ble halshugget eller giftet. Vi må ikke ta denne parallell for langt. Det er en dødsparade her, og moden var på mange måter ingen Jesus. Men han var en angrende synder til slutt som kunne håpe på frelse og et evig liv da han mistet hodet. Hva som skjedde på Sydneshaugen, jeg tar litt nærmere bilde, for det ser vi nå. Nå har vi her nede Nygårdsporten, omtrent her katolske kirke. Det er litt, dette her er ikke oppe å si Kristis gate opp til Løven. Her er fremdeles veien til Møhlenpris. Her ser vi Sydneshaugen med galgen og stolpene her. Vi ser ikke blokken, men her, det er her det foregikk. Hva skjedde på Sydneshaugen, og hvor var dette skafottet? Og så vidt vi vet, var skafottet reist på en haug som ble sprengt vekk da de bygget Naturhistorisk museum. Så alle dere som jeg så det stå et eller annet sted på nettet, at de som satt på Sydneshaugen og leste til litteraturen, kunne kanskje kjenne vibrasjoner fra henrettelsesstedet, men det var ikke under Sydneshaugen skole, det var under historisk, Naturhistorisk museum dette foregikk. Skaprettren hadde en medhjelper som ble kalt rakkeren, fra det tyske rakken, som betyr å flå. Og det var bødlen og rakkeren som måtte flå hester, blant annet, og avlive dyr. Og dette var et arbeid som ingen andre ville gjøre enn rakkeren, eller bødlen, som vi kjenner. Og rakkeren, det er derfor rakkeren er et skjellsord. Det er ikke så veldig sterk skjellsord for de fleste her i dag, vil jeg tro, men det er i hvert fall et skjellsord. Og på Sydneshaugen var det et sted som kalt for Rakkedammen. Nå har jeg klart å beskjære dette bildet slik at vi ikke ser det, men det var akkurat her nede. Vi ser det på, se om vi kan gå tilbake til det forrige bildet. Her ser vi Rakkedammen her. Og den Rakkedammen på Sydneshaugen var mellom Naturhistorisk museum og studentsenter. Jeg sa i Stud Vest skrev at disse her fiskedemningene var spor, eller siste spor etter Rakkedammen. Det er ikke det, men det var omtrent der Rakkedammen var. Og etter halshugging var det tradisjonelt at den døde skulle gravlegges i nærheten av Rakkedammen. Og det har vært mange halshugginger og henrettelser på Sydneshaugen, så det har vært mange lik gravlagt her i dette området. Det opptoget med Johannes Ulven, den kom til Sydneshaugen, og da dannet 150 menn av borgvæpningen og brandvaktene en dobbel ring rundt rettestedet og rundt skafottet. De hadde stått der siden klokken 8 om morgenen. Hvordan det gikk, det vet vi ikke. Men byfogden og politimesteren sa at de måtte hindre at pøbelen kom fram til skafottet. Og det ble presisert at vaktmannskap måtte være edruelig, og de måtte være bevæpnet med gevær. Og grunnen til at de måtte være edruelig er fordi den forrige henrettelsen som jeg snakket om, han Østen Olsen, da var hverken mannskapet og publikum langt ifra edru. Og vi må, for dere som ikke kjenner Bergens lokalhistorie veldig godt, omtrent der Upil er i dag, litt utenfor katolske skole, og St. Paul, da var en veldig kjent drikkested. Så det er ikke mange skritt ned fra henrettelsested til dette veldig populære drikkested, så det er klart at folk har drukket på vei opp dit. Vi aner ikke hvor mange folk har møtt opp, men vi vet at det var flere tusen ved senere henrettelser. Det er mange teorier om hvorfor såpass mange folk møtte opp. Jeg har blitt spurt mange ganger nå i forbindelse med disse foredrag, hvorfor var det såpass mange folk som møtte opp? Jeg sa litt fleipet siste gang i høst at, ja, men hvorfor er det såpass mange folk som møtte opp i kveld? Og det var litt fleipet sagt, men, og det var egentlig ikke mening, men vi aner ikke hvorfor mange folk møtte opp på disse henrettelser. Det er mange teorier. Det ene er den såkalt dødens teater, et folkefest, et folkelig forlystelse, noe som de kunne more seg med, til de som hadde
sånne tendenser. Det var en god del som ønsket å se at en moderen for en såpass grov mord ble straffet for dette her. Og det var veldig viktig for mange folk å se at moderen angret og ble tilgitt. Og vi vet at selv om han hadde begått en såpass grov handling, han kunne finne god Gud til slutt og ha håp om frelse. Det går veldig tydelig fram i alle disse beretninger. Problemet var at det var veldig viktig for mange folk å høre at han ble tilgitt og at han angret. Og vi kan skjønne at dette var veldig vanskelig når mange tusen folk møtte opp. At alle kunne ikke høre. Og ved senere henrettelse kom en god del klager over at vi hørte ikke han si at han angret. Vi hørte ikke at han ble tilgitt. Men det kunne være andre motiver for å komme nærmere skafotter. En del ønsket blod fra den døde. Heller hår, kroppsdele. Og når det gjelder Johannes Olsen Ulven, er det ingen kilde foreløpig som forteller om dette. Vi må faktisk helt opp til Valin i 1876 før vi hører om folk som ønsker å få tak i blod fra den henrettede. Men dette er et veldig godt kjent fenomen ute i Europa og ellers i Norge, og det er veldig mye folketro knyttet til blodet fra en som ble henrettet. Livskraften var i blodet, og folk som var syke kunne kanskje få hjelp ved å drikke blod. Dette er ikke noe som bare hører hjemme i vampyrenes tradisjoner, som alle kjenner til, men selveste Paracelsus, renessansens store 1500-tals magiker, alkemist og lege, han trodde at blod fra en halshugget person var en kur mot epilepsi. Og dette kjenner vi godt til fra norske kilder også. Og det sies at da den hollandske forfatter Cornelis de Jong var på Sunnmøre i 1796, og han også var til stede ved en halshogging, han så at 3-4 menn drakk blod fra den halshoggede. Så vi har alle disse kilder i Norge, det er mange kilder om dette her, de som har studert folklore, folkloristikk, vil kjenne til dette her. Og jeg tror at nettopp blod fra en som har fått tilgivelse og fått med et veldig raskt slag, kappet av hodet, at han var kommet nærmere frelsen, i det øyeblikket da var det spesielt viktig å få tak i hans blod. Og det var derfor en god del folk måtte holdes vekk fra skafottet. Byfogden leste opp alle dommene som ble vedtatt. Prestene muligens holdt tale. Det ble sunget på henrettelsessted. Og Johannes Olsen Ulven fikk høyre hånd kappet av skaprettere med det samme. Deretter mistet han hodet med ett slag av øks, og alle de henrettelsene i Bergen, da klarte skapretteren et hogg av økse og kapp av hodet. Ute i Europa vet vi at kunne ta mellom 24 slag og kapp av et hode. Maria Stuart, skotske dronning, vet vi måtte lide under 3 slag, og Oliver Cromwell under 8 slag før de klarte kapp av hodet. Men her i Bergen gikk det ganske kjapt for seg. Ulven var den siste her i byen som ble som fikk hånden og hodet og kroppen lagt på stager og stolper ved siden av skafottet. Dette her er et ganske fantastisk illustrasjon. Dette fant vi her på biblioteket for noen få dager siden. Dette er sannsynligvis den eldste illustrasjonen av en henrettelse i Norge. Jeg tror ikke det er ulven sin, men det er en annen omkring 1750. Der ser vi stolpen med hånden og hodet på et hjul på stagen. Hjul og steil. Dette her har aldri vært sett før. Dette første gang vi viste fram. Det finnes en lignende i København fra litt tidligere. Dette er den siste handlingen var forbeholdt de som var dømt for grov mord. Og vi aner ikke hvor lenge kroppsdelene sto der oppe på Sundeshaugen på disse stolpene, men vanligvis hang de der til de falt ned, eller fuglene tok de, og resten ble gravet ned i jorden, i bakken. Og dette her ble ikke endret på egentlig fjernet fra lovverket for den nye straffeloven i 1842.
Vi hører ikke mer om dagen. Vaktholden har fått betaling. Kongens brev med bekreftelse fra stiftamtmannen ble returnert til kongen. Familien til Johannes fikk ikke den grav å stelle der som de ønsket, og ingen av de som var til stede har skrevet om begivenheten. Kildene til alle disse henrettelsene er ganske vanskelig å finne. Det er kanskje derfor nesten ingen har skrevet om det før. De ligger dypt inne i arkivene. Men det er absolutt verdt å finne dem fram. Man blir så glad når man finner et regnskap, med noe sånt, selv om det er groteske ting det er snakk om. Men det skulle gå nesten 38 år før den neste offentlige henrettelse i Bergen. Vi husker bare å vise det bildet igjen av Struensee og det andre fra. Det bildet fra til venstre, den er på en ukomplett vise, skillingsvise, som er sannsynligvis trykt i Bergen, som ble kjøpt inn av Bergens offentlige i 1940. Den neste henrettelse, da må vi opp til som sagt i en god del år etterpå, 38 år, og det var Karin Fateinsdatter fra Bømlo, født 1766, død i 1788. Karin Fateinsdatter Nysæter, som han blir ofte kalt. Hun var født på Bømlo, men vokste opp på sin pleieforeldre på Nysæter på Stord. I 1783 ble hun konfirmert av prost Hertzberg på Bømlo. Hun var 17 år gammel, litt eldre enn det vanlig. Like etterpå forlovet hun seg med en eldre odelsgutt på Litlebø, og av forskjellige grunner ble det ikke noe ekteskap med det samme. Og paret klarte ikke å holde seg. Kari ble gravid om høsten 1786, og folk rundt hun begynte å merke at hun begynte å legge på seg, begynte å legge ut. Hun var ikke gift. Hun nektet for alt dette her, men hun fødte til slutt en gutt natten 15. august 1787, i sauefjøset på Nysæter. Barnet ble født i det skjulte, og dessverre drepte Kari barnet med å skjære over halsen med kniv. Både barnet og etterbyrden ble dekket over. Dette ble oppdaget av både familien og en jordmor som ble tilkalt. Og alle visste at hun hadde vært gravid. Hvor var barnet? Nei, hun kunne ikke vite det. Og til slutt sa hun at det var dødfødt, og at en øks hadde tilfeldigvis falt ned på hodet i sauefjøset. Det hele var så usannsynlig som det kunne være, at det ble en rettssak med en sakkyndig lege fra Bergen som obduserte barneliket. Og det gikk som det måtte gå, til tross for at veldig mye tyder på at Kari var sinnssyk eller mentalt forstyrret i gjerningsøyeblikket. Det var et meningsløst drap utført av en 21-årig jente. Dommen falt i tingretten på Stord 15. november 1787, og Kari ble dømt etter lovparagrafen 667, den såkalt feticidum, fostermord. Barnet var ikke bare født i dølgsmål, men var drept på stedet. Veldig mange kvinner fødte barn i det skjulte i dølgsmål, og barnet døde, men disse kvinner ble ofte benådet. Men lagting, når de fikk Kari sak til behandling, de kunne ikke benåde hun på grunn av at hun hadde da, de mente, gjort dette her bevisst, en bevisst handling. Kari ble også sendt til det gamle rådhuset i Bergen mens saken var oppe i lagtinget. Hun ble også låst inn i disse cellene under det gamle rådhuset i denne gangen. En av disse veldig mørke cellene som ikke er så veldig mørke på dette bildet i dag. Dommen falt i lagting 1787, ble deretter sendt til Høyesterett i København, behandlet det i februar 1788. Og dommene i København var veldig delt i meningen. En del mente at hun var kanskje sinnslidende i det øyeblikk hun drepte barnet sitt, mens andre mente at hun måtte dømes til døden. Og hun ble faktisk dømt til døden. Hun fikk ikke benådning i Høyesterett. En del mente at hun burde få livstidstukthusstraff, men det gikk ikke slik. Men det var fortsatt håp at Kari kunne benådes av kongen. Men vi vet på denne tiden kongen var Kristian den syvende. Han var ikke helt i vater, som det heter. Han var litt sinnssyk. Og Struensee, vet vi, hans livslege, han var
blitt halshugget 1772, som vi har sett, og det var kronprins Fredrik som styrte landet. Men han var på vei til Norge, til Vestlandet, da Karis sak kom opp i statsrådet. Han muligens hadde benådet hun. Han var en mann som hadde vært under opplæring av Struensee, på mange måter en opplyst mann. Men det gikk i statsrådet, og de opprettholdt dødsdommen med påfølgende hodet og kroppen på stake, eller stolpe, ved henrettelsessted. Saken var egentlig avgjort i juni 1788, og stiftamtmannen anmodet byfogden å sette i gang med disse samme forberedelser til døden som ulven hadde fått. Stefaren til Kari, Ole Salomonsen Notland, han endelig mant seg opp til å søke om benådning. Kari satt under rådhuset. Denne benådningssøknaden måtte gå frem og tilbake til København. Det tok lang tid. Og imens satt Kari i cellene under rådhuset. Under de mest forferdelige forhold, stod det. Men det ble bestemt at hun skulle halshugges fredag 19. september 1788 i Bergen. Av det samme grunn, økonomisk, hun skulle ikke sendes tilbake til Stord. Til tross for påbud om dette, her var nok så vanlig. Og nå skulle hun forberedes til døden. Igjen vet ikke vi hvem av prestene forberedt Kari til døden, men stiftamtmannen ga beskjed at Hans Mosin, stiftsprost Mosin, som var en av de store bauter i Bergens litteratur og religiøs liv på denne tiden, en meget ledmann, han sannsynligvis, han var også prest for domkirken, han er muligens den personen som var forberedt hun til døden. Og han sendte beskjed, vi ønsker å vite når henrettelsesdagen er, slik at hun kan få nattverden dagen før. Skapretteren var, jeg kommer litt tilbake til, Christian Mulhausen. En av disse her Mulhausen-slektene var flere av disse her skapretter. Han var 47 år gammel, og han var klar for oppdraget. Så vidt jeg vet, dette er hans andre henrettelse. Ellers var han kirurg og såleger i byen. Vi har ikke så veldig mange kilder om henrettelsen som vi kan kanskje være glad for, men vi vet at opptoget med Kari gikk ut fra det gamle rådhuset opp mot Sundeshaugen, sannsynligvis litt mer direkte enn ulven, uten denne knipingen med glødende tenger. Byfogden og presten fulgte med, sammen med en del andre fra vaktmannskap, og henrettelsen skulle finne sted klokken 10, og resten av vaktmannskapet sto i ring rundt skafottet på Sydenshaugen. Det var også problemer med mannskapet, som jeg må bare hoppe over en del her, for jeg ser at tiden går, men en del av disse vekterne som skulle stå vakt, de var litt for gamle og skrøpelige, de klarte ikke å presse fra publikum som da skulle komme inn til skafottet, så det var litt sånn slossing der oppe. Brannskapet igjen ble beordret om å møte opp, og politimesteren skrev at de hadde gjort dette før de hadde møtt opp for de siste henrettelsene på engen, og mot deres vilje. Og det er faktisk det første gang vi hører at det har vært henrettelse i nyere tid på engen, omtrent utenfor Café Opera i dag, for dere som sitter og nyter kaffelatter utenfor Café Opera. Engen vet vi blir brukt for pisking og kakstryking helt opp til tidlig 1800-tallet. Og Kari ble halshugget under streng bevåkning, og hennes hode ble satt på en stolpe, mens kroppen ble gravet ned av rakkeren i nærheten av blokket. Dette er en illustrasjon faktisk fra Bergens offentlige biblioteks nærmest årsmelding i 1937. En bergenskunstner, Reidar Jansen Smith, har tegnet dette, men dette er egentlig, for å være helt ærlig, dette er Sofie Johannes datter, den svenske giftmodersken fra 1876. Den nest siste personen som ble henrettet i Norge. Men det er to andre ting. Vi vet at hun blir gravet ned, men det er to andre ting vi må si om denne henrettelsen som er litt spesiell. Like etter henrettelsen, litt vanskelig for alle å lese dette, men like etter henrettelsen, i løpet av noen timer, blir det solgt skillingsviser på gatehjørner i Bergen om henrettelsen. Dette var forfattet før halshuggingen, men de måtte vente med trykkingen. Dette ble trykt i Bergen. De måtte vente for å være sikre på at hun ble halshugget, og da solgte de disse her visene, disse sangene. Dere er sikkert mer vant til sånne festlige sanger i bryllupet i bursdag, men dette her er en sang om en henrettelse.
Vi vet at det var nok så vanlig ute i Europa, og de finnes, dette fra Bergens offentlig. Det som veldig merkelig med denne hendelsen, at det var to viser. Bergens offentlig sitter på originalet til begge to. Den her ikke helt komplett, men det det, det eneste eksemplaret tror jeg vi kjenner til. Den andre visen, ikke den her, men den andre visen nevner et englekor som fulgte Kari til henrettelsestedet på Sydneshaugen. Og det tror jeg var guttene fra katedralskolen som sang. Vi vet fra senere henrettelse at guttene fra katedralskolen sang såkalt liksalmer i denne dødsparaden opp til henrettelsestedet. Og de fikk penger for dette, selvsagt. Jeg er en gammel korgutt. Jeg sang i bryllupet og begravelse, og vi fikk penger for det. Vi var veldig glad for det. Det var en måte ekstra inntekt. Og det tror jeg disse guttene på katedralskolen har tjent litt penger på dette her. Så det var Kari Fartins datter. Jeg kan bare vise kanskje. Dette på baksiden av visen fra 1788. En kvinne som sitter der med disse dødssymboler. Eggeglass som da sanden renner ut. Vi alle har vår tid. Vi alle har vår tid. Og hodeskall og bein. Dette nok så vanlige dødssymboler. Vi må nå opp til den siste henrettelsen på Sydneshaugen. 15 år senere, 1. juni 1803. Jeg kommer til å gå litt over tid her. Det gjør meg ingenting hvis folk må løpe på døden når den tiden kommer. Jeg er fremdeles 10 minutter hjem, men jeg kommer til å snakke litt lenger. Vi begynner ikke i Bergen, men vi begynner faktisk i Lærdal, og en god del vil da vet hva jeg da skal snakke om. Dette her veien opp mot Filefjell. Kronprins Fredrik og stattholderen i Norge hadde vært på befaring her i 1788. Vi vet at det derfor Fredrik var her på befaring da Kari Fartins datter satt under rådhuset. Og det var nødvendig med nye veier flere steder. Ikke minst for at soldatene kommer lettere fram til grensene mot Sverige. Det var disse urolige tidene. Soldatene fra Vestlandet skulle over fjellet, og de var på befaring her. Arbeidet begynte i 1790-91, og de skulle bygge en ny vei over Filefjell. Lærdalssiden ble utført av soldater og bønder fra Lærdal som pliktarbeid, og løytnant Wilhelm Jørgensen ledet troppene som kartla veien, og de laget blant annet Vindheller og Galdene, som vi ser her, disse flotte stedene, disse fredede stedene ned i den gamle veien opp fra Lærdal. Arbeidet gikk ikke helt knekefritt som Jørgensen eller generalveimester Hamme, som var den som planla mange av disse flotte veier i Norge på den tiden. Bøndene nektet flere ganger å utføre arbeidet. Kongen sendte ut et reskript i 1795 om postveiene gjennom Lærdals prestegjeld, og en del endringer som ble gjort, som faktisk gjorde enda verre for bøndene. De fikk enda flere dager med pliktarbeid på veien. Og for å forkorte ned på en veldig lang historie, fordi vi kan tenke oss hvordan det gikk, protestene fra bøndene var høylytte og mange. Det var snakk om å danne et lokalt militært kompani, samtidig som dette her, og vi må huske at nå er vi i Napoleonskrigens tid, krigen mot Storbritannia, det var behov for flere militære. Lærdølinger fortsatte ikke vil møte opp til sesjonen, og i 1802 la de fram et skriv med deres syn gjennom lederen for opprøret, Anders Olsen Lystne. Myndighetene godtok ikke dette, og to kanonbåter ble sendt fra Bergen med 500 soldater til Lærdal. Soldatene marsjerte fra Østlandet over Filefjell på denne veien som de hadde nettopp bygget. Og i begynnelsen av juli 1802 ble flere av opprørene arrestert, og i de følgende rettssaker fikk de fleste fengselsstraff eller veldig hard tuktustraffe. Lederen Anders Olsen Lystne, som var en mann i slutten av 30-årene, omtalt som krøpling, han var halt, han ble dømt, ikke til døden, men til en livstid tuktustraff i Bergen. Dessverre for han ble dommene appellert til Høyesterett i København, og i Høyesterett i København ble Anders Lystne dømt til døden. Alle de andre fikk lang straffe, noen ble benådet til slutt, men han var lederen for oppvigleriet mot staten, og dødsstraffen ble opprettholdt 11. mars 1803.
Jeg må innrømme at vi vet fra dere som ikke så veldig godt kjent, her har vi Håkonshallen. Dette det slaveriet, fengslet på Bergenhus festning, som ikke finnes i dag. Det var her mennene som hadde gjort grov forbrytelse satt i slaveriet her. Dette som sagt Håkonshallen og Vågen her nede. Alle dødsdommene som sagt måtte til kongen, men det gikk dårlig for Lysne. Han var sendt til Bergen, han var ikke her i slaveriet med alle de andre fra Lærdal, merkelig nok, men han må være det i begynnelsen av juni 1803, like før halshuggingen. Vi vet at det står i kilden at Anders Olsen Lysne skulle ha forbrutt ære, liv og gods, rørende og urørende, som det står i kildene. Det vil si at slekten etter Lysne skulle ikke arve hans jord og eiendom. De mistet alt. Lysne var en mann som sagt som var nesten 30 år, og det var en lang vei fra slaveriet der han var opp til Sydneshaugen der han skulle henrettes. Vi har ingen skikkelig beskrivelse av dette her, men vi vet at Fredrik Meltzer, eidsvollsmann Fredrik Meltzer, dere kjenner Fredrik Meltzers gate i Bergen, han skrev dagboksnotatet, og han nevner hvordan det gikk den 1. juni i Bergen, og han skriver: Anders Lysne ble henrettet på Sydneshaugen i dag. Han ble kjørt i en vogn sammen med to skoledisipler som sang liksalmer, og han ble eskortert av 50 menn fremfor og 50 menn etter vogn. 96 menn av borgermilitsen dannet en ring omkring blokken uten de militære. Dessuten var det to politivakter og to prester til stede. Han ble halshugget med en stor, tung bile og ble begravet på stedet. Det var rystende å høre hugget gjennom halsen. Forbrytelsen hans var at han som ordfører for allmuen i Lærdal satt seg imot å utføre verneplikten, som de mente seg fratatt fordi de hadde opparbeidet Filefjells, eller veien over Filefjell. Slik opplevde Meltzer halshuggingen. Vi vet at skaperetteren var en ny Mulhausen, var Johannes Mulhausen, og han bodde, som mange folk vet, i dette her lite trehus, like før domkirken i Bergen, som på alle byvandringer som alle har, peker ut at her var Bødlens hus i Lille Øvregate. Og dette var Johannes Mulhausen. Han var halvbror til Christian Mulhausen, den forrige, og han var faktisk helbror til Gottskalk Mulhausen, som hadde henrettet struen seg i København i 1772. Så det er disse slektene som vi kjenner godt til. Meltzer nevner merkelig nok ikke tidspunktet for henrettelsen, men det skulle ha vært 5 om morgenen. Myndighetene ønsket å unngå at folk stimlet til i tusenvis, men det hjalp ikke. Det var fryktelig mange folk som møtte opp. Det spesielle med Lysne er at han ble dømt for oppvigleri mot staten og ikke en voldsdom som man skulle vente disse her dødsdommene. Jeg tror vi må bevege meg nå, raskt opp til den neste henrettelse, som en del folk kanskje har hørt om. Jens Amundsen Fenstad, født på Risser i Sør-Trøndelag 1778, han var bondesønn. Han var blitt morløs i 5-årsalderen. Han hadde giftet seg i 1801 og ble far til 4 barn. Og han var, ja, kanskje vi kan si et dårlig papir for å bruke et lite vitenskapelig uttrykk. Han ble arrestert for første gang i 1807 for å stjåle fra sin egen far. Og mens han satt i tukthus i Trondheim, lærte han falsk mynteri med en medfange, Ivar Melum. Han lærte å tegne falske pengesedler, sånn som dette her, en av de pengesedlene han tegnet. Jeg tenker alltid på, falsk mynteri var folk som tegnet pengesedler. Dette her var, det var dødsstraff for folk som drev med dette her. Jeg tenker på de for noen få år tilbake, alle disse kjekke folk som skulle prøve å kopiere kronesedler på god fagekopimaskiner. At hvis de hadde visst at dette var en dødsstraffsak for noen år tidligere. Men han laget mange sedler, og han ble fanget, og han fikk sin dødsdom, første dødsdom i 1818. Men han klarte å rømme, kom tilbake, ble benådet av kongen. Den nye straffen var livstid på Bergenhus festning, og her satt han både i Trondheim og i Bergenhus med blant annet Gjest Bårdsen,
Det står litt om han i Erling Gjelsviks bok om Gjest Bårdsen. De ble gode venner, og de ble veldig kjent for sine rømninger fra fengsel. Men han er også satt i slaveriet, som vi bruker fotografi den gang. Her ser vi slaveribygningen her foran Håkonshallen. Han satt i slaveriet og klarte å komme seg ut. Han laget nye falske pengesedler og fikk en ny dødsdom og ble rømt og fikk benådet. Og dette gikk frem og tilbake. Han hadde tre dødsdommer på seg. Han ble benådet tre ganger av kongen. Det er nesten utrolig at det gikk ikke an. Siste gang han satt her på Bergenhus festning, han var lenket til andre fanger, og han skulle tro at han kunne ikke gjøre noe galt. Mens de andre fanger sov om natten, tegnet han falske pengesedler. Sier han, eller det sies det. Og han ble dømt igjen, og han ble benådet, og så videre. Det som er veldig, veldig rart, at han fikk såpass mange dødsdommer og ble benådet, det er nesten ufattelig. Men siste gang han laget pengesedler, da hadde kongen fått nok. Da måtte han måtte dødsdommen fullbyres. Flere ganger mens han var her, fikk han besøk av Johan Ernst Welhaven, presten fra St. Jørgen, far til dikteren Welhaven og Elisabeth Welhaven, forfatterinne. Og Welhaven og Fenstad ble forholdsvis godt kjent, og nærmest ikke akkurat venner, men i alle fall veldig godt kjent. Og byskriveren gjorde forberedelser for Fenstads henrettelse. Og den skulle foregå ikke på Sydneshaugen, men på Nordnes. Nå flytter vi oss over til Nordnes, som er mest kjent kanskje for heksebrennerier og så videre. Meldse skrev i dagboken om Fenstad, som nå var blitt 47 år. I formiddag klokken 8 kjørte slaven Fenstad til rette stedet på Nordneshaugen for å miste hodet, fordi han fire ganger hadde laget falsk pengesedler. Han har vært benådet tre ganger, og Fenstad kjørte i lukket karriol, ledsaget av politiet og 24 vaktmenn. Borgerskapet hadde vakttjeneste på festningen, og garnisonen dannet krets rundt rettestedet. Men hvor var dette rettestedet? Skapretten var Johannes Mulhausen, han skulle svinge øksen for andre gang i Bergen. Men hvor var dette rettestedet som omtales? Her har vi en dreie tegning som viser Fredriksberg festning og verft her nede. Og her ser vi en, dere ser det bedre enn meg, en galge her oppe. Og det heter Galgebakken. Dette kanskje er Nordneshaugen. Utrolig nok har vi ingen kilde som forteller om hengingen i galgen på Galgebakken. Dette her har ikke skjedd, så vidt vi vet. Så hvorfor dreier tegnet inn som ellers var så pålitelig? Her har vi Nordnes-pynten. Her er akvarier i dag. Her er den gamle St. Pauls kirkegård. Dette er Nordnesbakken. Her har vi lille festningsverk. Dette er Nordnesparken i dag. Og Fenstad ble henrettet her nede et eller annet sted, i bunn av Nordnesbakken. Jeg tror jeg må hoppe litt over, for vi må komme til Valino. Men det står i kilden at han skulle gravlegges utenfor St. Pauls kirkegård her. Det regnet veldig. Det går veldig mange fortellinger om dette her. Dette her er her ute, som vi husker. Det går mange fortellinger om dette, ikke minst fordi Welhaven har skrevet noen ord om Jens Fenstad, Amundsen Fenstad. Dette her ga Welhaven ut etter henrettelse, og han også ga ut en vise om, eller det ble også gitt ut en vise om Jens Fenstad, som biblioteket også har. Det var fryktelig mange tilskuere som vi kan tenke oss, og et sted står at slavene fra Bergenhus grov hans lik ned utenfor kirkegården. I noen steder, hvis dere går på Bymuseets hjemmeside, da stod Welhavens tale til Fenstad faktisk lagt ut i sin helhet på Bymuseets hjemmeside. Men et eller annet sted står det at Welhaven vil ikke tillate at Fenstads hode blir kastet ned i en grav som var fullt av vatten. Det regnet veldig mye. Så han påstår at de flyttet gravstedet lenger ut på Nordnespynten. Kanskje litt i nærheten av ballastbryggen som er på Nordnes. Vi har veldig mye opplysning om regningen og så videre.
Men jeg skal ikke gå inn i detaljer om dette her. Igjen blir det laget viser om dette her. Tror vi går over til dette er denne øksen som kanskje ble brukt. Dette en bile. Og en del av disse redskapene finnes i Norsk Rettsmuseet, som i Trondheim, for de som kan besøke det. Og en del andre ting i politidirektoratets bygg i Oslo, for de som klarer å komme inn gjennom dørene på politidirektoratet. De har et monte med sånne redskap. Dette visen som ble skrevet om han. Men vi går over til den siste henrettelsen, for nå har det allerede gått over tid. Som sagt, hele fortellingen til Wallins henrettelse, vi må helt opp nå til 1876. Den ligger ut på nettet, ble skrevet og lagt ut på nettet. Det også i statsarkivets utmerket lille Bergensposten tidsskrift, et gratis tidsskrift som de utgir. Og Wallin var en mann som, det har vært mye skrevet om han. Han var en mann av reisende slekt. Han ble omtalt som tater, omreisende, omstreifere og så videre. Han levde, han var helt tydelig, det er ikke tvil om at han var fra en omreisende slekt. Av og til heter han Wallin, av og til heter han Valgren. Han var født i muligens i Sverige. Han drev dette her grenseområdet mellom Sverige og Norge på Østlandet. De drev og flyttet over grensene veldig, veldig ofte. Og han var en mann som til slutt, han var ikke noen enkel mann, det er helt tydelig. Han var satt i fengsel i tukthuset mange, mange ganger. Han var både for tyveri og for vold og for forskjellige forseelser. En mann som kom veldig god kontakt med Wallin var indremisjonsprest Tråsdal, Jakob Olsen Tråsdal, en av de store figurer i misjonsbevegelser i Norge på 1800-tallet. Han var en av de prestene som skulle forberede Wallin, og Wallin til slutt ble overført fra Oslo til Bergen. Og han har skrevet en liten trykksak om Wallin, og Wallins liv og død, som er ganske interessant. Biblioteket også har dem. Wallin hadde ikke noe god barndomsminne. Han var blitt mishandlet som barn. Han har flyktet fra faren allerede som 14-åring, og han strefet frem og tilbake i disse traktene. Den nepper er tvil om at han var omstreife. Han står ikke i disse, han er ikke nevnt i alle disse her store omstreife slektene som Eilert Sundt skrev om i hans bok om fantefolker. Men det er ikke tvil om at han var det, og jeg bare har lyst til å lese hva Tråstad han skriver om han. Han skriver ikke pent om utseende. Wallin havde heller ikke det ravnsorte hår, det sky, unnvikende blikk, den gulbrune hudfarge og markerer en ansiktsform som eiendommelig for dette folkeferd. Vel lå det noe visst skummelt eller lumsk i hans åsyn, men for øvrigt så han ut omtrent som stygge folk i alminnelighet. Dette indremisjonspresten Tråsdal sier ikke noe mer om Tråsdal, som var på mange måter en veldig skikkelig figur. Så Wallin ble fengslet mange steder på Østlandet, både i Sverige og på Østlandet, og han var ute inne i fengsel, han var en sånn fengselsfugl. En hissig temperament, stadigvæk straffet på kroppen, selvforfyll, ulydighet, trussel. Og han ble til slutt fanget på Hadeland for en tyveri, og han ble satt inn i botsfengsler for 7 måneder. Og det er dette bildet fra botsfengselsarkiv som jeg fant i år 2000, som er det bildet fra Wallin som går igjen på alle kildene, og jeg ser det brukt overalt. Det er i botsfengselsarkiv som er i Riksarkivet i Oslo. Wallin ble kjent igjen. Han satt inn i Kristiania tukthus under et litt falskt navn, men folk kjente han igjen, og plutselig måtte han innrømme alle de tidlige dommene, alle de tidlige ting som han hadde gjort. Og han var ille ute. Han til slutt kom ut av fengsel med folk som da lette etter han. Han var på Hamer, tyveri igjen på Hamer. Og da var han involvert i en veldig sånn, jeg må bare nevne, for selv om vi har gått over tid, en sånn rar sak på Hamer julaften, mens han satt inn der med en flaske brennevin julaften.
Det var han og en venn satt på fengselscellen. Klokken var 4 første juledag, og det begynte å brenne i cellen til Valin og kameraten. Og både senghalmen, sengeklæret, det som igjen av sengen var i full fyr. Og Valin innrømte her vekk, men sa at brannen var et uheld. Det var ikke med vet i kakkeloven. Valin har brukt opp det som var, så han drev opp en planke fra sengen, puttet det inn i ovnen. Planken var for lang, Valin var for full, ovnen var for liten, og resultat ble en stor brann i cellen. Og han ble dømt for uforsiktighet med ild, men han faktisk ble frifunnet for den tyveriet som han ble satt i fengsel for. Det eneste gang han ble frifunnet for tyveriet. Men igjen var han ute og gå, han ble dømt i Kongsvinger i 1870 for simpel tyveri, og han satt inn til slutt i tukthuset her i Kristiania. Han var ikke populær blant fangene i tukthuset Kristiania. Det var en god del ganske voldsomme folk som satt inn med han i Kristiania. Kristiania tukthus ble overfylt, og som de gjør i Oslo av og til, de så sitt snitt til å få de verste fangene oversendt til Bergen. Så de kastet 6 av de verste fangene fra tukthuset over til Bergen, til tukthuset i Bergen. Og Valin kom til tukthuset. Det hadde vært et fangeopprør, så det hadde vært forskjellige ting. Men han kom til Bergen, han kom i 1871, 22. juli. Og det er flere kilder som forteller at han fikk en veldig god behandling i Bergen. Han satt i tukthuset i Bergen. Som de fleste folk vet, her er det gamle rådhuset, det gamle politistasjonen. Tukthuset er det hele det anlegget her, og straffanstalten, tvangsarbeidsanstalten, som professor Frode Ulven skal snakke om på en av de neste foredragene. Og tukthuset lå bak. Dere kjenner igjen bygningen, den store murbygningen, det gamle bønehuset. Så han ble behandlet bra, men likevel var han hadde det ikke så veldig godt. Han var syk, han hadde en veldig stor brokk, en såkalt navlebrokk. Han hadde en brokk der tarmene kom ut gjennom navlen. Og var veldig syk, og hver gang han var i litt bråk, som de hadde i tukthuset. De hadde en sånn vannslange. Vi har hørt at brandmannskapet hadde en vannslange. Vi kjenner det fra opprør i utlandet. Og vannslangen ble brukt på han. Han kalte det for moderslangen. Og det ble brukt på det brokken hadde, og det var forferdelig vond. Han også hadde en dårlig hals. Han hadde drukket saltpetersyre i fengsel i Sverige, så han var ikke en frisk mann. Og han ble veldig, veldig voldsom. Han bandt og sa at Dette skal dere kjenne. Tukthusledelsen fjernet hans eneste privilegie, tobakk. Så han måtte gjøre seg litt, det står i kilden, at han måtte gjøre seg litt overfor de andre fangene for å få tobakk fra de andre fangene. Der likte han veldig dårlig. Vi nærmer oss den store sak der Valin var ute i fangegården. Han har vært litt bråkete. Han skulle settes inn i arrestcellen i tukthuset. Og underinspektør Hamme, som var egentlig en vennlig mann, som hadde et veldig godt forhold til Valin, han ble sendt ned alene i tukthusgården her, mellom det nåværende gamle folkets hus og tukthuset, for å snakke med Valin og få han inn i arrestcellen. Og Valin hadde på en måte klart å lage kniv, og han stakk Hamme i underlivet. Med 2 kniver, faktisk. Og Hamme døde den 7. mai, underinspektør Hammer døde den 7. mai, etterlot enker og 7 umyndige barn. Jeg må hoppe litt over, fordi jeg må gå mot slutten her. Det var ikke tvil om at dette her må føre til en dødsdom. Og han ble dømt til døden for at han hadde drept underinspektør Hammer, og at dette var planlagt. De kom til stiftsoverrett, dommen ble endret litt. De mente at det var nok så snakk om steinkasting fra Valins side, overretten mente at han hadde ikke gjort det, men allikevel måtte han bli halshugget, fordi dødsstraffen for den der stikkingen av fengselsbetjenten måtte fullbyrdes. De mente at dette var gjort med overlegg. Så han satt ikke i arresten under rådhuset, men han satt faktisk her, hele tiden i 1875, saken ble sendt til kongen. Han underskrev dødsdommen, kong Oscar. Og stiftmannen fikk det tilbake, og han skulle halshugges den 9. januar, eller klokken 9, tirsdag den 25. januar.
1875 på Nordnes. Skapretteren, bare ta det neste bildet først. Dette her, jeg kan hoppe over dette kart. Dette. Mens dette forrige, det var alle i byen fikk vite, for nå er vi oppe i en tid der vi har god avisreferat. Dette ble omtalt i avisene 1870-årene. Så avisene skrev at folk måtte være så snill, holde dere vekk fra henrettelsessted. Vi kan ikke ha disse problemene på henrettelsessted som vi hadde tidligere. Så det stod her at folk ble oppfordret, som det stod, på denne måte giver byen beste tilkjenner sin anskuelse om denne sak. Fordi nå var det begynt å bli en diskusjon om dødsdommen, dødsstraffen i Norge. Og avisen her, Bergensposten, og en del andre aviser ønsket ikke at dette skulle fullføres. Stedet han ble henrettet, dette er heksestein står her i dag, akvariet ligger bak her. Dette er Nordnesbakken, henrettelsestedet var her nede i bunn foran de såkalt lavetthusene på Nordnes. Jeg kan bare ta. Fengselsprest Konrad Dahl skulle egentlig forberede han, det går mot slutten her, skulle forberede seg til døden. Men Wallin var ikke så veldig glad i fengselspressen, men så Tråsdal var også med og forberedte han for døden. Etter hvert som eksekusjonsdagen nærmer seg, byfogden hadde en veldig sentral rolle i dette her. Han skulle lese opp dommen på alle dommene faktisk for Wallin og alle de som var til stede på henrettelsesdag. Og skapretteren var en mann som heter Theodor Larsen. Og han var faktisk laboratorieassistent på sykehuset i Oslo. Det er veldig, veldig rart å tenke på dette her. Her har vi ikke de aller fleste skaprettere som vi kjenner som bodde i, som drev på i Norge. Det er lenge siden den forrige henrettelse. Så de måtte ha en mann som hadde egentlig veldig lite erfaring. Skapretten Theodor Larsen, han var den skapretter, han var som sagt laboratorieassistent på Rikshospital, og han hadde skapretting som en bierverv, som en bijobb. Og han, det var Larsen som halshugget de tre siste i Norge. Henrettelsesdagen kom, og vi vet veldig mye om hva som skjedde gjennom kildene som vi har fra Tråsdal. Alle byens kirker hadde bedt om å oppfordre folk til å holde seg under. Men det stod at Edvard Buchmann, som ble oppnemt som lege, som en veldig kjent lege i Norge og i utlandet, han ble erstattet legen som egentlig skulle være til stede på henrettelse. Buchmann sa at ok, jeg vil være lege ved henrettelsen. Jeg vil si om Wallin er død. Det skulle ikke så veldig mye til hvis hodet var løs. Men i alle fall, det måtte til en lege måtte si at han er død. Men vi har en bergensforfatter som heter Jon Paulsen. Meget kjent bergensforfatter. Han skrev om hva som skjedde på henrettelsesdag. Og jeg må bare se om jeg har gått over tid nå, håpløs over tid. Jeg må bare lese litt som skjedde. Han skriver: fra det tidligste morgengry, medens det ennå var halvmørkt, begynte folkevandringen utover til eksekusjonsstedet på Nordnes. Eldgamle heksaktige på stokke humpende koner, med tente lykter i hånden, signekjæringer der ville havet fatt i dens blod, den dødes blod, for dermed det utgjøre underkuret, vaklende avfeldige menn, sånn som meg, selsomme vesene der ellers aldri viser seg for dagens lys, og hvis ytre og drakt henviser dem til fattighuset, hospitalet eller bordeller, de var de første der med megen ive innfant seg. Moske fryktet de for at de senere hen skulle de ingen plass finne til sig og sine krykker, eller finne utsikten sperret til et blodig folkeskuespill. Og han skriver litt mer om dette her, og han skriver at senere
Da det lysede noe, kom et stort lamen opptog av arbeidere, sjauere, læredrenger, gategutter, tjenestejenter, kurvekone, offentlig fruentimmer, kort sagt den laveste allmuer, isprengt med megen pøbel. Man oppdagede i denne flokk de eiendommeligste drakter, de besynligste fysiognomier, utpregede skjeltringer i idiotfjes, rike studier for lavater. Og det som er veldig merkelig er at Jon Paulsen som skriver dette her, og det, han skriver at det var ikke en eneste dame til stede. Ingen fra de øvre klasse var til stede. Men faktisk senest, etter jeg snakket i høst, snakket jeg med en eldre mann, en mann som er over 80 år gammel nå, og han sa at han husker fra sin yngre dag at han snakket med en eldre mann som hadde vært til stede under henrettelse. Og denne mannen hadde gått på Hambro skole, en veldig kjent borgerlig skole i Bergen, og de hadde fått fri på henrettelsedag for å se på henrettelse. Så Paulsens beretning er ikke helt pålitelig. Det var en del folk fra borgerklassen til stede. Ta den siste, ta den helt til slutt. At tukthuset presten Dahl hadde forberedt en liten andakt. Valin kom ut i fangegården. Fangene ble oppstilt på den ene side, soldatene på den andre. Og Valin tok avskjed en og en med fangene. Og ropte til kamerater, til folk, farvel kamerater, glem ikke hva jeg har sagt til dere. Søg i tide frelser i lammets blod. Og han ble ført inn i vogn sammen med Dahl, Trossdal, Klokkegrong. Og opptoget til Nordnes begynt. Rådhusplassen, Valkendorfsgaten, Tovemenning, Veiten, Engen, Markeveien, Klostergaten, Haugeveien, til de kom til disse voldene som vi har snakket om på Nordnes. Det var en veldig merkelig plassering egentlig, med tenke på at dette var en av byens mest berømte, og folk er litt bekymret. Det går mot slutten. At dette var en veldig kjent promenadeplass. Valin tok avsked med alle sammen. Det ble holdt tale, byfogden holdt tale, pressen holdt tale, Valin selv holdt en liten tale til oppmøtet. Og Valin spurte om ikke folk kunne, og han ble spurt selvsagt av pressen, tror du på den treenige Gud, Fader, Sønn og Hellige Ånd, og bygger ditt salighetsskap en og alene på Kristis fullkommenhetsfortjeneste? Og han sa ja til dette, han var blitt frelst av pressen. Og Valin holdt en tale, og han ønsket at salmen «Gå nå hen og grav min grav», Landstad 628 skulle synges. Og de nærmeste rundt han sang sammen, og det står i Bergensposten dagen etterpå, dog gikk det som rimelig var moderligt med sangen. Vi kan tenke oss det. Valin tok avsked med pressen, Trossdal og Klokkegrong, skaprettens assistent hjalp han av med jakken, halstøkle og vesten, og fangen nektet å ha bind for en øye, som var nok så vanlig. Han krysset armene over brystet og la seg hodet ned på blokken, og mens prest Dahl leste fader vår, falt øksen, og hodet datt av. Jeg blir fremdeles veldig rørt når jeg tenker på dette og leser det. Det er en forferdelig sak, egentlig, en avskyelig sak. Etterpå ble like kjørt til Møllendal, gravplass utenfor sentrum. Presten Dahl utførte jordpåkastelse, og Klokkegrung sang noen salmer før graven ble fylt. Like etterpå, det er faktisk Bøckmann. Dette var Bergens Arbeiderblad på 1960-tallet. Trodde at det gikk slik. Dette var Valin, det bildet fra båtsfengselet. Og igjen, i løpet av noen timer, solgte denne visen som Bergens offentlig har i samlingene, på gaten om Valins, en ny og sannferdig beretning og vise om Valin. Så dette var den siste offentlig henrettelse. Det som vi vet, det som vi kan lese om avisen, er at denne grav på Møllendal, som ikke er noen gravstein, dagen etterpå, disse her damene som Paulsen sa ikke var til stede under henrettelsen, de hadde tatt veien fra Kalfar opp til Møllendal, til gravplassen, og lagt blomster ned på graven til Valin. Og det stod i Bergensavisen at damene fra de bedre stand hadde vært og lagt blomster på Valin sitt grav. Halvdekket med. Så dette var den siste henrettelsen i Bergen. Debatten nå gikk for fullt. Det var to hendelser. Skaprette Larsen måtte skynde seg over fjellet til Oslo igjen og til Halden, der han henrettet Sofie Johannesdatter i Halden 18. februar.
Da dro han opp til Løten, og halshugget Kristoffer Svartbekken 25. februar 1876. De var de tre siste som ble henrettet i Norge. Nå, siden jeg begynte å interessere meg for dette her, har gynekolog på hospitalet på Ahus i Oslo skrevet tre bøker om de henrettede, som Bergens offentlige biblioteket har. En del er utstilt nede. Meget gode bøker. Perioden hans er vel, det går ikke frem her, ja, 17... han står 1771-1876, så han skriver ikke om den første som jeg snakket om, han er Ulven. Veldig gode bøker. Litt utsettet på den. Han har fått gode kilder fra Riksarkivet og fra andre arkiv. Veldig spesielt god når det gjelder henrettelse av kvinner. Han har et gynekologs perspektiv på en del av disse drapene. Det høres litt sånn rart ut, men veldig bra på det. Litt dårlig på andre ting, kanskje. Ellers har vi dette også utstilt nede, Dødsstraffens kulturhistorie av Inga Floto i Danmark. En veldig god bok som trekker opp dødsstraffens historie fram til USA i dag, blant annet. Disse her henrettelser av psykisk utviklingshemmede og sprøytene i USA, i dødssprøytene i USA. Veldig god bok. Nå har jeg snakket 25 minutter lenger enn jeg skulle gjøre. Takk for meg.